Dere som ikke har tatt buss på lenge, og som tror at det her er peanuts, prøv selv. Jeg kjører bil. Det gjør jeg fordi jeg vet ikke om noe annet. Alt er jo så lettvint. Vri om nøkkelen, og vips, så er det på butikken. Du slipper å planlegge hva du skal handle, og du kan kjøpe én ting om gangen, hvis du vil. Jeg bruker å kalle det frihet. Mitt problem med bilkjøring er at jeg er blitt veldig opptatt av miljø. Jeg vil bidra med mitt for å få ned utslippene. Ja, og så er jeg blitt arbeidsledig. Lang historie kort. Jeg begynte å snuse litt på busstilbudet i byen. Kan det her være noe for meg? Dette er ikke noe jeg bare kan hive meg ut i alene. Jeg har oddsene mot meg, det vet jeg. Derfor trenger jeg profesjonell hjelp. Med meg på teamet har jeg fått med han Trond Sverre. Han har kjørt buss i 23 år. Opprinnelig fra Narvik, men han skjønte tidlig på 2000-tallet at skulle han overleve i bussgamet, så måtte han til Tromsø. Planen, den var enkel. Det er 42. Det er bussen. Det er bussen min. Vi skulle rive oss ut en 15 meter lang buss, og han skulle lære meg alt jeg trengte å vite på 7,5 timer. Du, det er fint å stå tidlig opp. Ja, det her er jo de fine dagene. Ja. Så mitt problem her er at jeg er nødt til å begynne å ta mer buss. Ja. Jeg ser det. Men jeg er 40 år, Ja. og spørsmålet er jo om det er for sent for meg å ta buss. Det er nok ikke for sent. Jo. Det er aldri for sent. Nei, men det kan ha skjedd veldig mye siden jeg tok buss til og fra skolen da jeg var ungdom. Ja. Altså, det er datasystemer, det er... Ja. Det går så fint, og det er så lettvint. Det er apper å finne ut hvor bussen er igjen, og man kan gå ut akkurat når man kommer forbi. Og du kommer til å... Hvis du klarer det, og lærer deg datagreiene, så har du en veldig fin fremtid som bussbruker. Ja. Det jeg lurte på vi kunne gjøre nå, det er at du går inn i bussen, og så kan jeg øve meg på å komme inn i bussen. Så kan du se hvordan jeg gjør det. Ja, så du må ikke flire av det her. Nei, jeg skal... Men vi later som om det her er en busstopp, og så kommer jeg på, så... Ja. Jeg har faktisk øvd meg litt på det her. Men, Hallo! Hei sann, velkommen. How much? Skal vi se, du har bare kroner, ja? Ja. Jeg har et mynt. Hvordan betaler med mynt? Du kan betale med mynt, ja. Det er 60 kroner. Det er ikke 60, det er sant? Ja, det er litt dyrt, men vi har... Men jeg kan betale det 60 kroner. Du kan betale med 60 kroner, det tar vi. Det Da slår kan jeg bare jeg- inn på maskinen. Men da kan jeg jo heller kjøre bil. Ja. Har du mobiltelefon? Er du så moderne? Ja. Han Trond Sverre han gikk plutselig fra å være en fin fyr fra Narvik til å nærmest ta for gitt at alle i Tromsø går rundt med mobiltelefon på seg. Det han ikke visste, det var at jeg hadde svart belte i å laste ned apper. En voksne. Her er beviset på at han Einar Angelsen faktisk er litt moderne. Vips. Da er jeg klar. Jeg prøvde igjen. Hallo. Hallo, ja. Det der, ja. Jeg klarte å kjøpe billett, og han fikk godkjent promilletesten. Nå skulle vi rulle. Den bussruta i Tromsø med flest passasjerer, det er rute 20. 39 stopp og nesten 1,9 millioner reisende per år. Det var ikke engang et spørsmål om hvor vi var på vei denne morgenen. Velkommen til Kroken. Du, jeg har funnet meg en bra plass Har du det? ganske langt bak. Ja. Ja. Så der trives jeg godt. God utsikt og... Ja. Skal jeg vise deg hvor de fleste... Ja, nå er jeg spent. Kan jeg få lov å tippe? Jeg tipper det her. Nei, det er faktisk her. Der. Ja, hvorfor Eller det? der. Jeg vet ikke hvorfor, men de reiser seg opp, uansett hvor dårlig de er til beins på. Men er det krig om de setene her? For de eldre så er det ikke akkurat krig, men det er veldig attraktivt. Ja, det kan jeg skjønne. Det er jo... Ja. Rett før vi skulle kjøre, virket det som om Trond Sverre ville ha mer penger hos meg. Kortleser her også. Jeg har jo lastet en app. Jeg var livredd for at dette kom til å koste mer enn det smakte. Apropos den appen, nå har jeg 16 ut igjen av den bussbilletten og ikke startet en gang, så... Ja. Da kunne du ha tatt et dagspass. Ja. Og da har du hatt... Men jeg mener jo du som sjåfør, når jeg spurte, så burde du jo sagt det, i stedet for å presse på meg en enkeltbillett til 41 kroner. Men jeg glemmer de pengene. Det er ikke Nei, det. vi kan ikke... Det handler ikke om det. Nei. Vi orket ikke å krangle om penger. Nå skulle vi få folk på jobb. Da er det Granittveien om 1 minutt her, Kvartsveien, og det er full oversikt her. Jeg var spent på hvordan passasjerene kom til å reagere på meg. Ville de se på meg at jeg var fersking? Jeg prøvde å se uinteressert ut.
hele gjengen, vet du. Endelig var jeg på innsida av et miljø som jeg bare hadde hørt om. Jeg satt på en rutebuss og bare så livet gli forbi. Jeg bruker å si at man kan få til hva man vil hvis man aldri slutter å drømme. Vi var godt i gang med dagen, og jeg storkoset meg på bussen. Jeg fikk se Tromsø fra en helt annen side. Dette var jo som å være på storbyferie. Nå ventet det et lengre stopp på Utsikten. Der skulle jeg gjøre en stor tabbe. Jeg begynte å ta imot passasjerer. Velkommen ombord. Hallo! Velkommen! Pent kledd du var. Han Trond Sverre han tenkte nok sitt. Har du det, ja? Skoleavslutning? Ja, noe sånt. Ja. Heldig du er. Jeg glemte helt av rollen min som passasjer. Her sto jeg og avhørte en avgangselev på bussen. Nei, du setter deg bak, ja, for du er ung. Ja. Ja, det ser du, ok. Ja. Ja, men da går nå jeg også bak. Vi gjør alle feil, til og med jeg. Jeg og Trond Sverre, vi begynte å bli kaffetørst. Vi hadde kjørt i 3,5 timer. Kanskje var det greit med en pause nå. Trond Sverre, det var jeg som trykte feil der. Ok. Ja, beklager. Du kan jo prøve å gå ut da. Sjekk om han var våken. Jeg skulle nå være med inn på en plass der ingen vanlige busspassasjerer har vært før. Kantina på tide. Hallo! Er du her også? Kantina den drives av en som heter Gassmend. Han er kantinesjef i tillegg til sjåfør. Jeg liker den gjengen her, men det er så synd at mange av dem går av med pensjon snart. Ja, det er det som er det trist. Jeg har kjørt buss i Oslo i 8-9 år. Vi har det ikke det sånn som det er den sosiale gjengen her. En sammensveisa gjeng her. En kaffetak. Det var god stemning blant sjåførene. En av dem hadde lyst til å vise meg en video på mobilen. Kaffe, mat og en god latter. Den der, den smalt godt. Det var akkurat det vi trengte, for vi hadde enda mange timer igjen på bussen. Rute 20 var på hjul igjen. Denne dagen var det 25 grader ute, og jeg og Trond Sverre skulle prøve noe som ikke har vært gjort i Tromsø før. Hvilken kronvis er det du liker best? Tror det er med sjokolade. Det er sjokolade, Ja. ja. Det er for jeg kommer til å gjøre nå når vi kommer ned på stoppen der nede. Jeg kommer til å springe inn og kjøpe oss en is. Gjør du det? Kommer ikke jeg ut, så bare kjør. Ok. Jeg hadde 1 minutt og 40 sekunder på meg i en butikk jeg ikke kjente. Planen min den var så sprø at det faktisk kunne funke. 1,40. 1,39. Adrenalinet pumpa på vei inn i butikken. Var han enda der når jeg kom ut? Ingen problem. Jeg rakk til og med å skanne medlemskortet. Vær så god. Nei, det var helt enormt. Ja da. Du er 16 sekunder igjen. Det er ikke lett å imponere narvikværing. Nå var han ikke høy i hatten der fremme. Klart å ordne deg is. Jeg går bak og tar den isen. Ja. Kos deg. Jeg satt med Lamma Mai Tove. Hun skulle et møte på jobb. Jeg skulle kjøpt deg også en is. Du skulle sagt ifra. Vi var enige om at de trengte ikke de bilene. Jeg tror jeg er ferdig med den bilkjøringen. Trenger jo ikke bil. Æsj. Så er det jo hyggelige sjåfører også. Trond Sverre er jo egentlig fra Narvik. Men det ser du jo ikke. Ja, men de er store i kjeften, vet du. Det er sånn. Ja. Det blir korte vennskap på bussen. Plutselig så skulle Mai Tove av. Jeg skal kjøpe deg en is neste gang. Jeg var alene igjen. Det passet egentlig bra. Og Trond Sverre hadde nemlig planlagt en oppgave til meg i kroken. Jeg måtte nå overbevise Trond Sverre om at jeg hadde fulgt med. Det siste han ville gjøre var å sende meg alene inn på en buss uten at jeg var godt forberedt. Trond Sverre, jeg går av her, og så skal jeg prøve å komme på vanlig måte der nede. Hans navn og rykte sto på spill her. Jeg måtte sørge for å ha gyldig billett. Har du mobiltelefon? Er du så moderne? Gi signal til sjåføren om at jeg skulle være med. Og til slutt så måtte jeg gå inn rett dør og finne en sitteplass. Nå har jeg lært meg hvordan jeg betaler for bussen. Da kunne du ha tatt et dagspass.
Så den er jo grei, så det trenger jeg ikke gjøre. Jeg må jo få stoppet han. Hvis jeg står sånn, eller sånn, så kjører han bare forbi. Han kommer, jeg går ett skritt frem, ut med handa, jeg sier... Jeg var i stortrøbbel. Det kom aldri til å gå. Jeg skal være med i bussen. Nei, jeg kommer jo aldri til å gå. Jeg kommer jo aldri til å gå. Plutselig hørte jeg en kjent lyd fra toppen av Malveien. Og Trond Sverre var på vei. Her kommer han. I ren panikk så kastet jeg meg ut i veien og veiva med armene. Blinkelyset kom på, og Trond Sverre hadde sett meg. Kanskje litt too much, men han så meg. Her blinket han. Jeg gikk ombord på rute 20 som jeg ikke skulle gjort annet i livet. Jeg orket ikke rote det til, så jeg satt meg ned i midtgangen. Jeg var rett og slett stolt. Hva synes du, Trond Sverre? Var bra? Det der var kjempebra. Ja, jeg sleit litt med... Du så jo at jeg var tydelig med handa der. Du var kjempetydelig, og det var... Det var ikke tvil om at jeg skulle være mer enn musen her. Jeg får bestått på den. Ja, Ja, det flott. var en god meget, faktisk. Meget bra. Flott. Men det kostet. Det kan jeg si. Det kostet. Jeg hadde funnet meg godt til rette i bussen, og på vei mot byen så fikk jeg hentet meg litt inn. Jeg fordøyde inntrykkene fra dagen, en dag jeg aldri kommer til å glemme. Den dagen han Trond Sverre tok meg under vingene sine og lærte meg å ta buss. Trond Sverre, Ja, jeg begynner å bli tørst. begynner du å bli tørst? Det viktigste jeg lærte av det her, er at det er aldri for sent å lære noe nytt. Jo, Det er aldri for sent. nei, men det kan ha skjedd veldig. Jeg lærte også at bussen det er en fin plass å få nye venner på. For you, my friend. Og takk skal du ha. Vær så god. Bussturen her nede kostet meg nesten 600 kroner bare i drikke og is og billetter. Men jeg elsker det. De skulle snart inn for landing. Det var bare sjarmøretappen igjen. Er det siste runden her, Trond Sverre? Her er siste runden. Siste runden, ja. Selveste kongen tok imot oss på vei opp den legendariske Nobinabakken. Jeg tror Sverre, nå koser vi oss. Ja, vi har det fint. Ja. Nå kjører vi buss. Ja, ja. Ja, Ja, da var vi med veis ende. Du har lært meg mye. ja. Ja. Så når jeg begynner å ta buss, så skal jeg si til de andre, det var Trond Sverre som lærte meg det her. Ja. Det var en ting før vi avslutter. Det jeg har observert nå, det var at det var veldig mye damer og jenter som tok Ja. buss. I Hvor flertall. er mannfolkene? Hvor er Jeg vi? lurer på om er de i bilen, eller? Vi kjører bil. Jeg tror det. Starter tidlig på jobb og kjører. Bruker bilen fortsatt. Så etter hvert Men nå går jo jeg frem som et godt eksempel. Du er et skoleeksempel. Husk, jeg er lenka fast til en bil. Ja. Ja, Til i dag. til i dag. Ja. Da ses vi på rute 20 i morgen. Rute 20 i morgen. Vi ses. Vi gjør det. Ja. Takk skal du ha. I like måte. Ha det. Ha det godt. Lykke til videre. Takk.